Hallo folkens, og velkommen til en ny video med Crash Bandicoot 3 Warped. Så nå blir det episode, eller bane, ikke episode, men bane 4 av Crash Bandicoot. Så får vi se hvor mye vi tar etter hvert. Vi begynner i hvert fall med 4-eren. Som er Boneyard. Hallo, Tiny. Takk skal du ha. Jeg har hørt det så mange ganger før, jeg trenger ikke å høre det igjen. Vi får se om vi klarer å ta alle eskene her da. Står den og venter på meg i hvert fall. Nei, de skal ikke kaste bort alle vumpafruktene. Ja, da er vi ferdig med første. Da får du bare stå der. Nå kommer den etter igjen, ja. Jeg glemte det at det var to ganger. Pass på lavaen. Sorterer denne. Får ikke lov til å fly med av gårde. Det var vel ikke det siste. Jo, ok. Nå var det en liten pause fra dinosauren. Ok, jeg kan godt kommentere ned i kommentarfeltet om vi skal snakke mer i denne videoen her, eller om, ja, om dere vil bare se at de spiller mest da, og ikke sitte og boble for mye. Ok, så tar vi bonusrunde. Og jeg skal prøve ikke å lage alt for mange lyder. Jeg tenkte at jeg lagde for mange lyder i forrige episode. Så det skal jeg ikke gjøre nå. Jeg må ikke legge alle nå, for jeg skal hit. Sånn, da er vi ferdig med bonusen, og vi fikk ett ekstra liv, men fikk alle eskene nå. Oi, nei, nå sa jeg eska i dag også. Boksene. Eller går det an til å si eskene, eller er det boks? Ok, altså du nede i kommentarfeltet kan skrive det om vi skal si eske eller boks. Ja da, klart å ha det. Og så siste der. Hvis jeg tar feil nå, så skal jeg vel springe fra dinosauren igjen. Og det var vel sammen med denne banen her, at du får bare en diamant, selv om du ikke tar alle boksene, tror du det var. Det prøver altså å overleve. Hvis du klarer å overleve banen, så får du en diamant for deg. Jeg har ikke dødd da nå. Ja, ok, jeg fikk en diamant, ja. Det var kanskje for at de ikke skulle dø, eller at de klarte å ta alle eskene. Jeg fortsetter å si eske også. Sorry for det der også, folkens. Men jeg tok ikke alle boksene. Det var jo en boks din søren tråkket på, så jeg tror ikke det at jeg tok alle.
Ok, da er det nummer fem, og da er det Coco-bane igjen. Making Waves. Og ja, jeg er ikke helt sånn fan av Coco sine baner, men det her jetskien, eller hva det er? Det er jetski. Det var jetski hun fær på. Men altså, jeg er ikke så fan av den banen, for styringa er... Jeg synes den er litt forferdelig. Så... Skal vi se, men jeg skal vel klare det, men jeg har mistet utrolig mange bokser nå. Det er fordi at styringen er så fæl, og det fikk jeg ikke tak i... Checkpointen en gang. Den der kinesiske... Kinesiske murbanene er jo mye bedre med Coco, synes jeg. Ja, kan jeg få diamant? Eller krystallen? Ikke diamant, det er krystallen. Må det svinge så mye for å få taken? Ja, den buksa fikk jeg ikke tak i. Jeg tror det skal bare være det samme. Jeg tror jeg bare skal fortsette videre. Ikke gi meg det blikket der, Coco. Det er ikke min feil at jetskin din er så dårlig til å svinge. Må fikse på det der roret på den jetskin der, eller motoren. Eller roret, ja, ror. Jeg vet ikke om det er roret en gang på det her, men... styre. Må fikse på styret. Kanskje bedre å si. Ok, nå begynte jeg å lage lyda igjen. Ikke treff. Jeg orker ikke å stoppe opp hele tiden, for det blir så mye stopping om å svinge og passe seg på båtene. Ok, Kristian fikk i. Så da kan jeg bare kjøre på. Jeg kjører bare forbi den der. Kjører bare forbi den her også. Uff. Nei, nei! Ja. Som sagt, det er ikke min fan. Altså... Det er ikke min... Ah, ok, det var rart sagt. Det er ikke min favorittbane, som dere har skjønt. Og det kommer til kanskje nå å være en lang video nettopp. Ja, det kommer til å være en veldig lang video der. På grunn av at de dør så mange ganger. Ok. Nå da. Må jeg bare få det til. Nei. Ja, kom igjen da. Så skal vi se... Nei, pass, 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 pass. Det her går så fint at... Det skulle jeg ikke ha sagt. Ok, jeg fikk i hvert fall checkpoint nå da, så jeg kom i hvert fall hit. Det er bra.
Men jeg har bare lyst til å bli ferdig med den banen her. Jeg liker ikke den banen her. Og jeg vet at det er flere av fansen av Crash Bandicoot som ikke liker den banen her, men det er sikkert noen som er fan av den banen her også. Åh, ja, jeg fikk checkpoint. Si at jeg fikk checkpoint. Ja, ok, jeg fikk checkpoint, så jeg kommer hit. Men, det var det for det da. Vi prøver igjen. Skriv i kommentarfeltet hva du synes om den banen her. Om du liker den, eller om du ikke liker den. Åh. Ja da, klarte det seg med stor fart. Ok. Nei, Vi er fort ferdig med denne her, ja. Ser du slutten på nå? Nei, men er det mulig? 13 nivå. Nå må jeg komme med til enden. Ja, jeg ser da at Nio og så broren til Aku Aku, Uka Uka, er ikke glad i Bandicoots, for at de skal ha bomba overalt. Og jeg fikk ikke diamant denne gangen, for det tok ikke alle jeg skal, men det bryr meg ikke. Jeg er endelig ferdig med den banen her. Og ja, ok, så det er bossrunden, ja. Men da tar vi bare bossrunden nå, og det er Tiny. Vi får se på det, Tiny. Altså, jeg har brukt mye tid på Tiny sin bossfight før, så det kan hende at jeg bruker mer tid på den nå også. Vi får se, hva som skjer. Han sender jo ut de tigrene nå, vet du, som er så vanskelig å ikke bli spist opp av. Det er jo enkelt som bare rakker den, men... har du altså feilkablering eller ja, på hoppa dine så ja, akkurat kan spille dem da. Men kan prøve å spinne dem også. Ja, ikke engang det. Så bossfighten er jo litt mer... litt mer hardere i spill nummer 3 enn i spill nummer... 1. Ja, ok. Jeg kommer forbi dem løvene. Nå har jeg bare ett liv igjen, så nå må jeg passe på. Nei! Seriøst? Ok. Jeg har greid det her før, så jeg skal greie det her nå. Smaker han godt?
Ta den, du. Ja, ok, det går an å bare springe og ikke spinne hele tida. Tror vi skal passe på deg. Ok, nå er jeg på et liv igjen. Nå. Kom igjen, kom igjen. Nei! Din store kattepus. Nei! Åh. Med 7 liv, det her går ikke bra, altså. Vi må prøve å konsentrere med å... Jeg vil ikke at videoen skal bli for lang heller. Ok, nå er vi her igjen. Kom igjen nå da, kom igjen nå da. Ja. Ja, ok, det kommer en horde til. Ja da. Endelig. Nå tar vi den. Ja da. Yes da. Nice. Så kaster de tomater på den. Ja. Takk skal jeg, akkurat. Ok, men da avslutter jeg her, folkens. Takk for at dere så på. Så hører dere fra meg i neste video. Kanskje blir meg Crash? Hvem vet? Vi får se. Men for nå, ha det bra.